Hei! Dette en video som skal handle om tekster fra kapittel 8, At Work. Og denne videoen spesielt handler om arbeid eller jobber, også kalt jobs. Keywords are bus driver, a carpenter, a cleaner, a hairdresser, a job. Disse nøkkelordene skal du nå bruke til å snakke om og lese om forskjellige yrkesgrupper. Og vi starter med første bilde. I am a bus driver. I drive a bus. I am a nurse. I work at a hospital. Og her leste jeg I am, men det står egentlig I'm. Det samme gjorde jeg her. Jeg leste I am, men det står I'm. Og når vi skriver I am på denne måten, så skriver vi det som kort form, og det sånn vi snakker. Da trekker vi ord sammen. Neste bilde. I'm a mechanic. I fix cars. I'm a shop assistant. I work in a shop. I'm a cleaner. I clean houses. I'm an electrician. I work with electricity. I'm a carpenter. I build houses. I'm a hairdresser. I cut hair. Nå har vi gjennomgått noen yrkesgrupper. Vi skal nå gjennomgå Let's Talk-oppgavene nederst på siden. Og her står det Say what they do. Si hva de gjør. Og nå skal du altså bruke informasjonen fra teksten under bildene til å gjøre ferdig disse setningene. Og den første setningen starter A nurse. Og siden du nå skal fortelle hva de gjør, så må vi gå tilbake til sykepleier, nurse. Og da kan du svare A nurse works at a hospital. Og som du ser her så står det work, fordi vi har første person entall. I work. Men nå skal du altså fortelle hva en sykepleier gjør. En sykepleier tredje person entall, enten en mann eller en kvinne. Da må verbet få s i presens. Så, a nurse works at a hospital. Neste setning, a shop assistant. Da må vi gå til neste og finne, hva gjør en shop assistant? Hva gjør en butikkmedarbeider? Jo, a shop assistant works in a shop. Vi må ha tredje person, entalls s i verbet, fordi det presens.
A shop assistant works in a shop. Nästa setning. A hairdresser. Då må vi gå upp här. Vad gör en frisör? Jo, a hairdresser cuts hair. Vi må ha tredje person, entals s i verbet cut, fordi a hairdresser er en mann eller kvinne. A hairdresser cuts hair. Siste setning. A carpenter. En snekker. Ok? Her har vi snekkeren. Under bildet står det at a carpenter builds houses. A carpenter builds houses. Ok? Da gjør vi disse Let's Talk-oppgavene igjen. Say what they do. Si hva de gjør. Husker du? A nurse works at a hospital. Husker du denne? A shop assistant works in a shop. Og hva med denne? Husker du? A hairdresser cuts hair. Og den siste, husker du den også? A carpenter builds houses. Ok, nå skal du lese dette alene og sammen med en annen person. Og kunne gjøre Let's Talk-oppgavene uten å høre på meg. Lykke til!